Sånn her, uh-oh. Hva har skjedd nå? Shoryuken! Kom igjen! Shoryuken! You can do it! Shoryuken! Er du ledig for å ta seg en blod der? Ja. Yes. Ja, jeg har da sovet i fire timer. På de fire timene har du fått fire stjerner. Så jeg er nesten litt skuffet nå. Jeg hadde virkelig lyst til å spille Galaxy da jeg stod opp igjen. Ja, Bugs har nå sovet noen få timer siden han var oppe i sånn 30 timer før det. Vi har fått besøk av Agra og Julian har vært her. De har nettopp stikket, men vi har fått besøk av Thomas Eger og hans tvillinger. Så nå lærer vi bort våre gaming skills, og nå blir det Shoryuken over hele linja her. Skytten er på vei. Sagosen kom nettopp, og Hallgrim, det var å finne med de. Første gang på spillstream. Halla, Sagosen og Hallgrim. Nei, jeg har vært på spillstream før. Ja, i Bergen. Bergen. Første gang på spillstream i Oslo. Første gang på ordentlig spillstream. Ordentlig spillstream, og jeg... Førstavdelingen er hvordan stikker inn av. Nabolle fortsatt koken. Og så har vi selvfølgelig... Lillebror er her. Jeg ser at dette var ikke...